Da er det på tide med litt motormagasin. Nei, det er ikke Birger, det er Glenn Rodney, det er torsdag, og vi beklager som vanlig på det sterkeste at vi må ta i tu med en del trafikale problemer. Ja. Og Marius, kanskje du skal åpne ballet mens han får kvitter seg med snøren? Ja, det kan jeg kanskje gjøre. Fordi er det ikke normal høflighet å ønske velkommen? Er det kanskje ikke det? Er det nye regler når han svære trommeslageren sitter her? Er det... Ja. Velkommen til studio, Glenn Rodney Skog. Mange takk, Finn. Det var hyggelig at du husket på det. Ja, hjertelig velkommen, Glenn Rodney. God dag, Marius. God dag. Nå skal du høre at faksene strømmer jo inn til deg som vanlig, og det er en problematikk her nå som jeg gjerne vil at kanskje du også skal ta stilling til. Hei, Finn og Marius. Gratulerer med en vel gjennomkjørt sending på tirsdag sammen med Glenn Rodney. Finn, det var en av de beste sendingene i herreavdelingens historie. Hør deg, gutter. Se den, du. Hva, hva, hva? Ja. Men jeg sikker på at dagens sending ikke blir noe dårligere. Jeg vet ikke om det. Og så kommer spørsmålet. Undertegnet er for øvrig meget bekymret over Gros avgang. Hva skjer med Gro-dagen nå, spør Øyvind. Grodagen blir vel, nå har ikke jeg akkurat regjeringsverken ansvar eller særlig gode kontakter der. Men, er vi lei oss for det? Men Grodagen har vel kommet for å bli det, er vel det eneste positive å si der. Ja, så du tror for eksempel ikke at det blir Torbjørnkvelden? Torbjørnkvelden kan du, gudslov Torbjørnkvelden kanskje? Ja, for eksempel. Ja. Eller Jaggedagen. Jaggedagen, ja. Boble Jaggedagen. Nemlig, skal vi gå rett på et par av faksene fra den voluminøse... Voluminøs? Nå er du veldig klar i diksjonen igjen, synes jeg. Gratulerer. Takk for det. Ja. Du kan mye fine ord, du Finn, men det er ikke alle du kan like godt. Neida. Til herreavdelingen ved Glenn Rodney Skog. Burnout, er det vedlikehold av asfalten? Politiet mener nei, jeg mener ja. Hva mener du, sier Hans-Petter Tangård fra Tønsberg. Veldig mye Tønsberg i dag. Ja, det er det. Men, det er men jeg tror, ja, jeg kan begynne å svare på den umiddelbart. Jeg må vel kanskje da imidlertid informere litt rande for uinnvidde lyttere om hva burnout er for noe. Og det er da, Finn, det vet ikke du noe om, som har 1100-motor, det er da biler primært med bakhjulstrekk, blokkerer forhjula og gi gass, sånn at bakhjula da spinner, og det utvikler seg varmegang, og da senere røyk, og gummin svir av. Det er da altså en burnout da, har sitt utspring da i amerikansk dragreising og hotrodkultur. Mm-hmm. Så mye annet. Ja. Helt umiddelbart så må jeg vel si det at dette er vel rett og slett, han skriver her da, er dette vedlikeholdet asfalten? Politi mener nei, jeg mener ja. Hva mener du? Jeg mener selvfølgelig som han at det er en viss, for å få av det øverste toppskiktet med trafikkfilm og greier, så synes jeg det er en... Ja, positiv måte. Enkel og grei måte å gjøre det på. Så av rent trafikksikkerhetsmessige årsaker, så vil du anbefale burnout og gjerne i tettbebyggstrøk? Gjerne det. Gjerne det, ja. Det fører med seg litt, det fører med seg litt rann, sånn blå røyk og litt lukt, men som kan sette av seg i tøy som meg henger ute til tørk og sånn, men allikevel så, ja. Ja. Det er viktig at ungdommen har noe å gjøre, synes du ikke det? Jo, det er fryktelig viktig. Ja. Det er det. Ja. Skal jeg ta en til, Marius? Ja. Ja. Og dette her er et litt, dette er fra Robocop. Ja. Ja, dette her er faktisk fra et lensmannskontor i, ja, vi skal vel holde det for oss selv, men det er i hvert fall fra et lensmannskontor. Til Glenn Rodney, vi i etaten lytter selvfølgelig på programmet i håp om å snappe opp gode råd og nyttige tips. Selv om politiet har Norges beste sjåfører, hender det jo inn i nye opplysninger selv vi ikke har hørt om tidligere. Nå er det seg slik at det tidvis kan forstyrre kjøringen og høre på radio samtidig. Forleden resulterte dette i at en uheldig politimann i vårt distrikt helt tilfeldig braste inn i en eldre Ford Taunus 79-modell. Bilen det ble kjørt med var en vakker uniformert Volvo stasjonsvogn. Sistnevnte ble for øvrig påført uopprettelige skader, mens Taunusen så nærmest uskadet ut. Hva kan dette skyldes? Har herreavdelingen en forsikring som dekker disse skadene, i og med at det var dere som egentlig var skyld i ulykken? Og helt til slutt, hva mener Glenn Rodney om at kvinnelige polititjenestemenn også skal ha lov til å kjøre dyre statseide politibiler? Er dette uforsvarlig? Hilsen Robocop. Ja, Robocop, lensmannsetatene rundt omkring i det langstrakte bilene har vi jo stadig vært borti. Ja. Ikke på lufta, men særlig Birger. De håpet vel på at vi hadde noe erstatningsansvar der, for her står til og med kontonummeret nederst på faksen her. Og det at kvinnelige politier kjører rundt i statseide, han sier her, nydelig, vakker, uniformert Volvo, det er vel kanskje bare dem som syns at den er så vakker. Ja. Det sier vel litt akkurat situasjonen han var oppi her, at denne 79 Taunusen, som da hadde noen år på ryggen, klaska inn i Volvo. Eller var det Volvo som klasket inn i Taunusen? Klaska inn i den Taunusen.
Taunusen var like hel og kunne dra fra åstedet umiddelbart, mens disse andre fikk seg vel en liten fotpatrulje. Ja. Tjeneste, en stund. Sier vi litt rann, og dette med damer og biler som vi har betalt for dem, gjennom skatt og moms og avgifter og bøter, synes jeg nok at det skal nok langt strengere opplæring til før kvinnelige politier. Det noe eget ved kvinnelige politier, da, for å si det sånn, det ikke, det en grunn til at det blir det. Vi kan vel enes om at det en slags fascinasjon ved håndhjernene deres? Det det, og det klart det at, at ikke du skal ikke du henge ut vårs, for nå det to mot en her. Vi forhåndrer, vi finner. Vær forsiktig. Så tar jeg fem. Akkurat det der med uniformen og akkurat det seksuelle aspektet ved dem, det jo noe, det jo noe helt annet da. Det noe helt annet, og vi skal kanskje ikke ta opp så mye her, men... Er det eget å bli stoppet kanskje av en kvinnelig politi med litt svære... Litt tilbake til faksen kanskje, dette med forsikringsansvaret her. Føler du at du har noe som helst ansvar for å dekke skaden? Jeg føler vel kanskje litt rann det, men jeg vil vel umiddelbart kanskje kontakte en advokat før i hele tatt blir verksatt noe utbetaling her. Ja. Veldig godt. Da har vi en faks her som kanskje en mer kosmetisk art. Nå ødelegger du for meg, fordi du har så dårlig diksjon i dag. Rett og slett, Bjelke, vær stille nå. Hei, Glenn Rodney. Jeg har en gammel, grønn 80-modell Volvo 240-stasjon med en anelserust langs vannlinja. Og i år som tidligere år dukker problemet opp. Når bør man egentlig få lagt på rattrekket for vinteren? Kjære har takluke, hvis det kan hjelpe. Takk nemlig for svar. Hilsen, Trond. Ja, Trond, her har du et kjøretøy av solid, gammel, god årgang, og du har jo da også, lurer jo da på dette med rattrekket. Jeg får jo massevis av spørsmål. Jeg kjørte nedover her nå, så en gammel kjerring i en blå Mazda som hadde allerede på rattrekket. Rattrekket har vel i og for seg vært spørsmål om det, har vel vært berørt i trafikk og musikk tidligere, og 29.6.1968 så svarte faktisk ansvarlig programleder der så vidt utfyllende på det spørsmålet, at jeg tror ikke det noe videre, noe mer å føye til der. Nei, men det, du fremdeles enig i at rattrekk har en funksjon selv i 1996? Selvfølgelig, og her har han en gammel Volvo med kanskje litt slitt ratt, som det begynner å gå innom mot stål og bakke litt polstringen begynner å bli noe slitt, og da og hvis den da i tillegg har takluke som lekker litt, og det siver litt kald luft inn der, så synes jeg nok at den skal kanskje begynne med rattrekk allerede, ja, kanskje i uke 38. Ja, jeg har et lite spørsmål for egen del her. Litt klamme håndflater i hektisk bykjøring i hovedstaden. Hva slags trekk bør jeg ha på rattet? Det jeg ville kanskje kombinert det med, du har så liten bil, så svært serversynstrekk er kanskje å fylle opp litt velmynden der. Men fiberpels kombinert med et par gode kjørehandsker er jo ikke å forakte. Takk skal du ha, vi tilbake efter dette. Helt sikkert hører en relativt tuberkuløs Glenn Rodney Skog i studio. Ja, men jeg kjører Citroën med dårlig. Jeg kjører Citroën med dårlig varmeapparat, så det derfor jeg litt snøyd. Til Glenn Rodney Skog, vi har en Sein 79 RX7. Lurer på om trimkam og plana topp vil øke effekt. Her skjønner jeg ingenting. Nei. Har også mye ventilpekk. Bytte til Granada, spørsmålstegn. Sjåfjell og Bergvill fra Narvik. Ja, Er dette en kode, eller? Nei, det ikke det. Her det altså da en RX-7 det snakker om. For uinnvidde så dette en bil som utstyrt med en vankelmotor, altså da en helt annen motor, en motorkonstruksjon enn en med vanlig, som vi kjenner til på de fleste andre biler. Dette da en vankelmotor som da faktisk ensylindra med en høyturtalsmotor. En plana topp der, og... Hva en plana topp? Ja, det en topp. Jeg gidder ikke å forklare deg nå, Finn, for du skjønner ikke det allikevel. Jeg har noen tegninger ute i kontrollen, vi kan se på det sammen etterpå. Han har mye kødd med ventilpekk, som han kaller det. Ja. Og ja, han spør til slutt, ja, det altså rett og slett en ganske dårlig motor, dette de går noe voldsomt når de går, men så går de i støkket, da går de ikke så voldsomt lenger. Så han lurer på å bytte til Granada. Svaret vel bare umiddelbart ja. Ja. Det kan de gjøre. Det var jeg veldig glad for å høre. Ja. Det ikke noe spesiell årsmodell du vil fremheve der? Det vel en... Ja, personlig har jeg, som de fleste kanskje har oppfattet, en Sein 76, og det jo året virkelig et godt år for Granadan. Ja. Og november 76 som jeg har, vel kanskje å regne som... Måneden? Ja, måneden. Det den beste produksjonsnummeren fra 3, 21 og
oppover. Ja, jeg glad for at vi endelig fikk satt det på plass. Det har nemlig plaget flere lyttere, inkludert meg selv. Ja. Nå ja, viktig. Er det mulig med et enkelt inngrep å øke effekten på varmetråden i bakruten, slik at de ved en liten hyggestund kan tilføre den ønskede lune atmosfære? Vennligst svar i dag, da helgen nærmer seg, skriver Jørgen Vik. Ja, Jørgen, her er et problem som jeg umiddelbart må vel kanskje arrestere litt her. For den lune atmosfæren, den må du jo sørge for en god del av deg selv. Jeg har ikke sett akkurat fysikken til hverken deg eller hun du skal ha med deg bak der, men... Eller eventuelt han. Ja, det en av deg, Kara, ja. Ok, det må jo bli opp til han. Hvis han har sota ruter og sånn, så kan han jo pusle med hva han vil bak i der. Om det er med postmannen eller postdama. Ok, men å øke effekten på varmetrådene, her er det jo masse muligheter. Her vil jeg vel kanskje foreslå, hvis en har dårlig med kroppsvarme selv, og så anskaffe seg en termopan bakrute som leveres. Det er relativt dyr affære, men den er jo også da så varm at vi faktisk har hatt tilfeller hvor folk har hatt brannsår i bakhuset som har sittet bak... Akkurat, men du ville... Selv i 30 graders kulde, altså. Ja, du vil rett og slett bare gå rett ut og anbefale det for eksempel for anemikere og lignende... Ja, det ja, er vi vel egentlig det. Ja, ok. Så er det en faks fra en av våre faste som skriver «Når fina dama sier jeg kjenner deg igjen trøkkera mine, vet du, til en mann i 30-årene som ikke er trøkker, bør det da tas som et kompliment, eller bør han tenke litt på å slanke seg, klippe seg, eventuelt bytte briller?» Og dette her kommer du svare på, Glenn Rodney, som har vært... Jeg tror jeg må umiddelbart arrestere litt her, for det går vel ikke akkurat frem av faksen hva slags trøkker det er, om det er en som jobber på et trøkkeri, eller om det er en som kjører trøkk. Det er nok en som kjører trøkk, Glenn. Ja, da ser jeg det der, ja, det er mu. Ja. Vi vil da, ja, det her som dere tidligere har snakket om i programmet her, med hensyn til sveis og sånn, Marius med bovisveis eller da trønderhopp matte. Ja, ikke sant? Jeg vil nok ta meg en tur i speilet først, ja. Men jeg ser liksom ikke helt hva som er så gærent med å være trallersjaffør, da. Nei, og komme inn på en bensinstasjon og bli da tiltalt som trøkker, det må da være en litt av en æresak, det, kanskje. Ja, til å være kompis med fina damer. Ja, fina damer. Men hvis man er privatbilsjåfør, og da ikke er yrkesjåfør, og da får dette stempelet på, så er det bra eller dårlig? Det er vel det som er problemstillingen. Ja, det er kanskje da valget en annen stasjon. Ok. Apropos valget av stasjon. Caltex eller noe. Ja, takk. Gulf. Eller den nærmeste BP-stasjonen du kan finne. Ja. Birger? Uff, ja. Jeg håpet ikke du skulle nevne han, men Nei. Det er jo klart det at Birger er jo da i postordrebransjen mer enn noensinne. Jeg skulle forresten spørre deg, Marius, om du var fornøyd med trekspillkurset du... Det var glimrende. Nå har jeg kommet frem til drømmen om Elin, annet vers. Ja, det går veldig bra, kan du si. Spill som jularbo for 7002. Jeg synes det var litt drøyt, men i og med at det var bare bilder i trekspill, og så titlene på de 30 beste. Jo, jeg synes nok kanskje også det, men på en annen side, det er jo pedagogisk veldig godt. Ja. Og vi anbefaler selvfølgelig katalogen Spill som jularbo for 7002, og det er ikke noe ublu pris egentlig. Nei, egentlig ikke, altså. Og nå har den jo da begynt med, for du vet på disse her, for folk som har parabolantenner og kabelnett, så er det da, altså, på disse her betalingskanalene, så sender de litt... For å si det, litt vovede filmer da, litt utover natta. Det satt jo groen stoppet for. Ja. Eller for å si det enkelt. Hun gjorde jo det. Nå får vi håpe at Jagland har gjort noe med det. For at han kanskje er litt mer mann, og så får vekk den sladdingen, eller i hvert fall får han noe mindre da. Noe mindre, ja. Ja. Det var jo på tide, du ser jo det. Det er det jeg har sagt tidligere også, at... at de får kvinnefolk, altså. Til og med det klarte ikke, altså. Så nå må jeg slutte, liksom... Ja, hva tenker du på? Nei, du har jo vært statsminister i en del år. Ja, en del år, 10 år er det for noe. Faren min var i kooperasjon i 50 år, da. Det var ikke noe, voldsomt å... Nei, det er kanskje litt annet press og... I kooperasjon, ja. Skal jeg love deg, der er det sammenklart. Men Birger... Jo, Birger, så nå driver han da, for, på grunn av denne her sladdefirkanten da, midt på skjerma, så nå driver han og skal produsere pornofilmer med, som primært er produsert i kanta, rundt kanta på TV-skjermen. Altså, ja, handlingen foregår mest mulig på kanta, at den kanskje da bare har et bol med noe pjolteglass og noe askebeger og sånn midt i, også at det er tynne skuespillere, og han har vært nå, eksempel har jeg da, et konkret eksempel, på han hadde vært nå i Bangladesh, hvor det var noen tynne sånne skuespillere, som han har fått til å... Og så står de da langs med vegga da, mens han filmer, for da får du liksom da akten konsentrert rundt kanta, så alle kan se
se filmen i... Glenn Rodney, tusen hjertelig takk for at du kom, og hils Birger, dette her høres som en glimrende idé. Her kommer ikke helt mal apropos, The Cars, you might... Fint. Du, Tommy har et par problemstillinger her, Glenn Rodney. Ja. Det virker som de fleste firmaer har funnet ut at lunsjtid skal være fra cirka klokken 11 til 12, og vi ivrig lytter av herreavdelingen mister minst en halv times sending. Dette begynner å bli utholdelig. Tror dere at det noe man kan ordne opp med i eller med bedriftsledelsen? Jeg tenker da på å få flyttet lunsjtiden. Alternativet vil jo så være å bedre endre sendetid til for eksempel 12 til 14, eller at jeg må slutte å spise lunsj, og jeg ikke så feit. Men tilbake til dette med musikk, det slår meg at det kan bli noe ensporet i musikkvalg. Dere for eksempel ikke tøffe nok til å spille en countrylåt av og til? Ja, det har jeg lurt på. Ja, og så var man innenfor dagens countrylåt. Og så spør han om du enig i dette her, og det du vel. Ja, selvfølgelig jeg enig i det. Ja. Det finnes jo faktisk en del kule countryartister, som for eksempel John Prine, Graham Parsons, Steve Earle, Dwight Yoakam, Hank Williams, Joe Ely, B.R. Carlson. BR549, og så de mer tvilsomme sånn, Volt, Wilco, Blue Rodeo og Jay Hawks. Nå må vi vel i anstendighetens navn si at vi har både spilt sånn, Volt og Wilco, Blue Rodeo og Jay Hawks og Dwight Yoakam og Steve Earle og Graham Parsons i programmet. Ja. Så men, da kan vi vel kanskje arrestere litt? Ja, det har du ventet lenge på. Tid å arrestere litt. Men Tom, dette med lunsj, jeg tror rett og slett du bare må krype til kors og si at du har nok litt mer å gå på. Det henger vel å slenge litt over badebuksa der, så men, ja, lunsjen og så høres det jo nesten ut som, som han jobber på glattcella på Ullersmo landsfengsel. Dere må jo kunne gå an og ha med seg radio i lunsjen. Eller putter han mat i øra da, eller er det? Nei, det er litt rart det her. Eller kanskje han jobber på sånn, sånn helsestudio som han ikke klarer å ete og høre samtidig. Ja, det mulig det altså. Ja. Han bodybuilder, kanskje? Ja, det, hvem vet? Ja. Men du, dette her med hotell, det hender jo at du på diverse motormesser rundt omkring i Europa. Få med det meste, vet du, rundt omkring. Der er jo, det er jo klar et par kjøreregler på hotell også, det folk kanskje ikke klar over. Birger grisefælt når det på hotell. Ja. Ja. Har dere dobbeltrom, eller har dere... Nei. Vi har ikke samme hotell engang. Ok. Nei. Men, nei, det, vet du, også, der har du det der med minibarn. Minibar, ja. Ja, på hotell. Ikke små barn, men minibar. Det er liksom en sånn der uskreven regel blant folk at den skal du ikke røre, for der er det så dyrt. Det koster 1500 for en daim og sånn. Ja. Spør seg hvor du den da, men liksom det dyrt å bruke den. Og så harmer jeg litt børst i påsene inn da, vet du. Og, man har det? Ja. Og pimper og drekker og mange nye kanaler på TV-en og betalingskanaler og sånn. Og så sitter du og drekker, og så drekker du opp det du har i påsene. Ja. Og så går du løs på minibaren etter en stund. Så begynner du å grafse inn i der, og tyller i deg, vet du, med alt som står der. Bananlikør og sherry, og det er aldri noe godt. Bananlikør og tonic, og alt går ned. Ja. Og så tenker du da, for det tar en stund før du skriver opp, vet du. Ja, ja. Hva du skylder der. Så durer du ut, vet du, klokka 8 om morgenen, og så må du... før du må fylle opp igjen, før du merker det. Ja, før rooms, eller ja, damen kommer. Du, det mye billigere, vet du, så løper du ut og så kjøper. Og så stabler du litt sånn, så har du ikke akkurat det som du har tatt. Så er det litt jolly-cola og litt sånn lokalt brennvin, så du må slå tilbake på de småflaskene og sånn da. Klemmer rundt kanten. Ja. Det er ganske viktig det der, hvis du, når du på de småflaskene, de bitte små, det er en litt på, det er jo så vidt litt på jeksela. Ja. Prøv også når du vipper opp de korka, så ikke ta den ringen som forseglinga. Ok, hvis du klarer å men går det? Ja. Det er bare å vippe fint med nøkkel rundt kanten på den. Jaha. Eller en liten lommekniv. Alle har med seg en liten lommekniv når de er ute sånn. Vipper du den, skruer opp, og så tyller du den, og så kan du fylle opp i... Så fyller du opp i... Som regel så er det billigere med å kjøpe halvlei i butikken utenfor, enn den der ene lille dritten. Ja. Så dette her kan du anbefale til alle voksne. Jeg er ganske... Ja, jeg er vel kanskje det du sier, eller som man kaller det, en stabil hotellgjest. Ja, det... Ja. Ja. Jeg du, vet alt om sånt. Ja. Andre tips du vil bringe til Torgs når det gjelder hotellkotyme? Ja, altså, det er noen som er liksom, så tror dette her, når de er på hotell, så tror de at de er hjemme hos noen andre. Ja, jeg har litt følelsen av det at jeg må oppføre meg litt pent og kanskje rydde opp etter meg når jeg har vært i dusjen og sånt. Ja, folk bretter håndklene og ja, litt sånn. Rer opp og sånn. Noen gjør jo det. Ja.
Birger bør ikke det, for han pleier å slokne før han får tatt av sengetøyet. Han detter som regel om i en stol eller noe sånt. Ja. Og, men noen er sånn der, skal være, gjøre, skal se så ordentlig ut, sånn. Får ikke noe bot for at det rotet i senga, sånn, vet du. At ligger og flyter litt, og askebeger smekkfullt, og tomflasten ligger og flyter, sånn, gjør ikke noe det. De gjør ikke det. Så kommer jo folk og rødder opp det, som har fullt betalt for det. Ja. Men det kanskje litt sånn solidaritet med de som underbetalt og kanskje ikke har det så kjekt. Det ligger jo alltid igjen noen småkroner i skuffa sånn nå da, som de tar. Jaha. Tar jo det. Ja vel. Du kommer ikke etter deg med sånne småkings, med sånne tjekkiske durblar og sånn. De gjør ikke det? Nei. Ok. Rodney. Ja, velkommen, Glenn Rodney. Du vel ikke så stiv i engelsk, så du fikk vel ikke med deg. English. Du fikk vel ikke med deg så mye av det han Bud Gray sa når han var. Jeg får ikke håpe at lytteren nå har skrudd av. Nå sitter jeg og lirer av seg på engelsk hele tiden. Da må det være en befrielse også å få litt informasjon om bilkultur. Men han hadde en Plymouth 58-modell. Ja da. Var det han sin, det? Ja, så hadde kompisen en DeSoto 57. Jeg rappet til en sånn Plymouth utenfor her nå, en sånn gammelt Øs. Ja, det er en 58-modell, rett utenfor her. Ja, det er Bud. En gammelt Øs, ja. Han, Freddy på verste, vaktmesteren på verste hos meg, som for øvrig var 50 år forrige torsdag. Gratulerer! Administrerende vaktmester. Han hadde 57 DeSoto, eller var Dodge, men dem var klin like. Ja. Ok, det er ikke så farlig. Dette blir vel kanskje som å hoppe etter Virkola, som det du sier. Men det er jo helt forskjellige... Det er forskjellige typer, emner og det er veldig forskjellige personer, det skal ja, du ha. Ja. Jeg vil bare si at man har hatt litt sånn... Men han må ha møtt Birger før han skrev om Onkel Sid, da, så det helt sikkert. Dette glemte vi å spørre han om, faktisk. Har vi møtt Birger? Har vi møtt Birger, har vi, ja. Ja. Men, vi går rett på faktisk det. Vi går rett på, jeg vil bare si til... Ja, det er bra det at interessen er... Vi har kranglet litt om Bruce Springsteen i dag, men han er vel du glad i? Det er vel bortimot noe av det verste jeg hører. Ja, ok. Jeg har en faktisk. Kjære edle norske herremenn, jeg har et problem. Jeg har en nabo som har hund. Denne hunden må som alle andre hunder luftes, men hver dag så skal den absolutt markere på min Granada 2,3L. Og siden eieren er svensk og ikke fatter et kløyve over hva jeg sier, så lurte jeg på om dere kunne gjøre noe med saken. Det der problemet her er... Den der skulle jo egentlig vært stykket opp med mye, men bare dette her med bikkjer, altså det at de skal luftes, det er en ting. Det må jo kunne gå an og lokke opp kjøkkenvinduet og lufte bikkja si. En annen ting er å drasse dette inn i bila. Jeg har jo stadigvæk problemer på verkstedet når en bil skal inn i lakkboksen, hvor en oppholder seg da en times tid i temperaturer helt opp mot 70-80 grader. Og gauderen har hatt kjøteren flyende inni der, med svette og dritt, og det lukter. Altså, vær så snill. Skal dere ha biler deres på verst og sånn, altså, det der er bikkjesølet, og her er en svenske som har da null respekt for andres eiendom, og da spesielt her en 2,3 liter Granada, som bikkja flyr og driter på. Jeg hadde kvært... Du er sint nå! Ja, dette er ting jeg brenner for, og... Du har jo brent opp til flere bikkjer også. Ja, og hva med kanskje å få seg et akvarium i stedet? Vi går videre for en faks fra Eirik Lysand. Jeg er en bilentusiast som har irritert meg over en ting. Noen ganger er jeg ute og kjører min samboers Audi 80 LS, sein 74 med 1300-motor, opplever jeg noe merkelig. Selv om jeg pleier å ligge godt over fartsgrensen, er det stadig noen som vil forbi. Er dette fordi en del må bevise at de har en bil som går enda fortere, eventuelt med sunnelse, fordi at en såpass gammel bil også kan holde god marsjfart? Ja. Og PS, dette opplever jeg aldri med min Ford Escort. Nei. Noen synspunkter her, Glenn Rodney? Ja, dette problemet her er jo da relevant, og vi har jo, Birger og jeg, har jo vært en del nedover i Europa da med Granada. Det er jo ikke noe utpreget eksteriørmessig sportsbil i forhold til Porsche og Ferrari og sånn som kommer klistrene nedover der, og vi kan ligge timesvis i en 220-30 kilometer, og da kommer alltid en sånn en som skal forbi. Ja. Og det der er jo... Nå har jo han der en 1300 kubiks sånn DKV, Audi, og det er vel ikke...
rent få som vi forbi den, for å si det sånn. Det må nesten bare leve med, og eskorten vel kanskje litt lettere å frisere, og den har jo også et annet dreimoment, som gjør, gjør det litt mer fraspark på. Arne? Ja, vi har fått en faks fra S.O. Tønnesen. Der står, hei Guru, Glenn Rodney. Det Soto Tønnesen som vi kaller han. Ja, det Soto Tønnesen. Og han Guri er sånn indisk, det. Ja, Guri, tenkte Guri, jeg på. Det var oppe på Gjerdrum, kanskje. Ja. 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 Forklar uttrykket når vinninga går opp i spinninga. Ja. Dette har jeg, denne fikk jeg faktisk for en stund siden, og jeg går jo da dypt inn i alle spørsmålene og undersøker og gjør... som dere sier, research på forhånd, og finner ut litt om disse uttrykkene. Og dette var faktisk en av de aller første som vant en stor sum på Jarlsberg Travbane, og gikk faktisk ut. Han hadde en nedslitt Opel Kaptein, som, han, som dekka var så korden tøyt igjennom, og ventilene var faktisk på vei inn. Han gikk da umiddelbart ut etter utbetalingen av gevinsten her, og kjøpte seg speller nye, dyre, flotte Michelin-hjul, som han rett og slett spant opp utenfor det. Jarlsberg-Travbanen. Der av uttrykket. Hvor tid var dette? Det var i november 1967, faktisk. Ah, ja. Ja, som en spørsmål, var en svar. Ja. Her i avdelingen, sånn er det her i avdelingen. Det blir mer Glenn Rodney efter dette, vil jeg tro. Heroes med David Bowie, og så over til vår mann, som kanskje på mange måter ikke ulike David Bowie. Sminkverket, kanskje ikke på så mange måter, heller. Nei. Han jo såpass tøff, vet du, at Glenn Rodney jo litt tynnlugutt, men han spiller jo hockey uten hjelm. Han bare maler rett opp på knotten. Ja, maler sånn. Jofa. Skal vi ikke gå på... Ja, jeg har fått en faks her, som kom inn mens David Bowie sang for deg, ja. Glenn Rodney, og som er fra Stein Sagheim. Nei, det er fra Jarle, står det. Jarle. Jarle. Ja, hun, den lufter inn i Granadaen, for da samler jeg dritten på ett sted, for jeg kjører BMW. Nei, har du hørt om BMW, ja. Bayerische Mackwerker, eller som det heter i Amerika, Black Man's Wheels. Det var vel mitt om det. Ja. Takk, Arne. Ja, jeg har en, et annet fra Dentalporselen. Det er, der, er det der vi har, det der du, vi har kontakt. Det er Birger Havner etter han har vært litt ufin på Gjerdrum. Det er spørsmål til herr Glenn Rodney Skog. Ja. Er det tilfelle at folk som kjører Granada blir stoppet i fartskontroll oftere enn andre? Det er jo klart. Hva er grunnen til det? Det er fordi at det rett og slett ikke er så lett å kontrollere venstrebeinet i en overdimensionert kraftsalve som en Granada er. Så det må man nesten leve med, og... Er du blakk, så er du blakk, holdt jeg på å si, da får du kjøre forsiktig, eventuelt legge noe under gasspedalen, for dette er maskiner som... Ikke lett la seg kontrollere. Nei, og ikke, det, er no, det er lett å bli revet med, for å si det sånn. Vi går raskt videre på en Citroën-problematikk her, Glenn Rodney, det vel noe for deg. Gjerne stolte og lykkelig eier av en Citroën Santia 2,0 i SX. På grunn av manglende armstyrke har jeg et kjempeproblem hver gang jeg skal ha ting inn og ut av bagasjerommet på bilen. Og en dag jeg var ute og kjørte passerte en godsbil som lastet av gods Evreka, tenkte jeg, Z-lift siden Citroën har hydraulikkanlegg i bilen originalt, tenkte jeg at jeg kunne montere en Z-lift bak på bilen, og den sammenheng lurte på om du kunne komme med noen råd og vink om montering av Z-lift. Er det noen hekspoiler annet du kan sette på eventuelt? Ja, her er det tydelig den vanlige Citroën-eier. Her har vi da en mann som har overarmer som bremserør og ikke får opp bakluka si. En Z-lift på dette her vil jo ikke, altså det er da en hydraulisk løftlem som da er tilpasset tyngre kjøretøyer, ja. Nyttekjøretøyer for å få gods og sånn ut og inn av varegreier der. Han spør jo da, jeg må jo umiddelbart arrestere her, for han vil jo da i tillegg til at denne luka alt for tung, monterer en hekkspoiler, og får den enda tyngre. Og det er... Nei, jeg tror jo rett og slett for... det er vel dyrt med en sånn Z-lift også. Ja. Så kanskje rett og slett ansette en hjelpemann, og så ha med seg et som du kan løfte opp bak derfra. Eller da pelle litt låser og vinduespusser og sånn bak der, som blir litt lettere. Ja. Eller så får du rett og slett ta deg en tur på helsestudio. Mm. Birger og jeg har jo bare faktisk... Bare før du snakker om Birger, så er det bare en liten melding fra Tove Nyblom, som lurer på hvorfor vi hører så lite til Glenn Rodney, og hun lytter jo selvsagt på hver eneste dag på herreavdelingen, og hun kjører drosje. Ja. Så det skjer ting, vi kan si at det skjer ting efter nytt år da. Det er nok Glenn Rodney på radio, ikke det?
Ja, mange mener jo tydeligvis ikke det. Mange mener jo det også. Men Birger. Ja, mange er Birger. Min familie. Ja. Men det er mye Arne også. Time out. Birger og jeg har i samarbeid da startet nå en støttegruppe for Citroën-eiere, rett og slett, for vi er jo ikke bare spekulative, vi er også litt medmenneskelige også, det skal jo ses, og en støttegruppe for Citroën-eiere, og vi ser jo stadig vekk her at det er fryktelig mye Citroën-eiere som sliter med Før så var det jo sånn, kjøp Skoda og ha bilen for liv og sånn, for du blir aldri kvitten, men det er vel det samme som går igjen også for Citroën-eiere, og vi hadde, nå overdimensionerte vi kanskje Birger litt dette her, med å leie Oslo Spektrum og Vikingskipet på Hamar, hvor de skulle da ha samtalegrupper etterpå da, det skulle være møte i Spektrum og sånn, det kom 7 stykker. Syv stykker? Ja, det var, Spektrum. Det var 3 i Spektrum og 4 på Vikingskip. Ja. Og så var det da, men Birger hadde jo da, han så jo litt lenger her da, så han hadde med noen franske filmer og noen cognac og sånn, og så skal han jo da holde innledende foredrag da om Citroën-eier og problemet de sliter med, og så mens den står, var jo en del damer da, det er en del uvitende damer som går i butikken og synes de må finne en pen bil, og det er en kjekk mann som selger den, det her problemet ligger. Ja. Og Birger, vet du, ned med litt lubne pjolter innabords, og så drar han ned buksa gitt, og der har han fransk sånn undertøy med fransk åpning, og der ruller han ut. Ja, uten videre seremoni, Glenn Ronny Skog, velkommen. Mange takk, Finn. Og ja, bilen går først. Ja, bilen går. Alle biler går bra. Ja, ja, ja. Men nå må jeg jo bare medgi her at i går så datt da de første Fnugene. Her i Oslo. Yes, her ja. På Østlandet så var det hvite gullet på vei ned fra himmelen for oss i bransjen. Ja. Så det var et lyspunkt. Ja, var det noen leie tildragelser allerede i går efter dette lille snedfallet? Ja, de vet at det, nå kommer jeg altså nedover her i dag da, nedover Kjerkeveien og sånn, og godt drivet har begynt å få en viss peiling på når det skifter. Ja. Og treager mellom lyskrysset oppi her, det er jo mye gamlinger og sånn som bor rundt oppi her sånn. Ikke noe lenger kanskje, at du har begynt så... Ja, begynner å bli litt ryddet litt. Og så kommer du nedover, og så har du fint driv, og så kommer du bak en skolebil, vet du. Skolebil, den bør holde seg på sånne svære jorder og nedlagte fotballbaner og sånn, ja. Etter min mening. Og så fort det er kondens på bakken, så er det ned i første gir, vet du. De tåler jo, må jo regne med å være litt, at det er litt tøft å kjøre bil. Ja. Jeg skal fortelle deg en ting, jeg glemte rådning som jeg opplevde, som jeg aldri opplevde før, som jeg opplevde på forrige fredag. Da opplevde jeg en politiskolebil. Ja, det skulle vel ha kommet mye før. Oppe ved Minnesund, så plutselig så kjenner jeg bare masse blålys og greier, og så fiser jeg forbi en sånn der hvit politibil og står skole bakpå, og så kjører han forbi med blålys, og så etter en stund så kjører han inn i køen, og så venter han litt, en halvtime, og så på med blålysen igjen. Kan bli nervøs og mindre. Ja. Men, vi har en faksberg. Hav av fakser. Ja, det er moro det å se interessen er bare mer og mer økende, og spesielt kanskje nå når det drar seg til mot vinter, at folk er litt interessert i å gjøre forskjellige ting med bilene sine. Ja. Hei Glenn, Hot Rodney Skog. En god kompis av meg kjøpte her forleden en sort tidlig 79 Granada 2,3. Bilen er toppers, men den er registrert i Alta. Selv er min venn fra Oslo og synes at dette er litt for harrig. Går det an å bytte skilter? Og burde jeg råde ham til å kjøpe laksetrapp? Vi skriver Billy Iversen. Eller svarta Billy Iversen. Ja, dette her er jo klassisk problem. Ja, det er et klassisk problem, og det er klart det at jeg har en kompis som for øvrig lakkerte bilen min forrige uke bort ute i Sandvika, og en som heter Espen, og han har alltid hatt fryktelig uflaks når han har kjørt biler der i XY-skilter og CT og et sett, ja, bokstav jeg faktisk nesten aldri har sett. Nei. Og han har veldig uflaks med det der. Og det er jo et problem som flere og flere her er ute for, og faktisk den problemstillingen han er utsatt for her med Granadaen sin, har jeg sjekket opp litt, og det er faktisk en bilskiltbyttebørs på gang nå.
bilskiltbyttebørs. Ja, for han bor jo i Oslo og har Alta-skilter, som ja. Han ganske riktig poengterer. Her litt Harry registrerings- eller bokstava. Ja. Nå jeg undersøkt, nå det en i Alta, eller i Kautokeino, som kjører med BL-skilter på en bortimot tilsvarende bil. Hvis den ringer inn hit etter programmet, så kan vi formidle da numra, så han kan bare da rett og slett bytte, kryssbytte. Kryssbytte, skjelter, ja. Dere. Og det ingen som har, tilsvarende skjelter, så det jo, eller biler, så det jo bare på sånn sommeren å oppsøke de større campingplassene. For der det jo mye turister og mye rockering av folk, ja. For å si det sånn, så det går an å bytte over skjelter. Er det stjernetrekker eller vanlige skrutrekker? Det, der burde den ta med seg et assortert utvalg, for der kan det være 10 mm, 11 mm, med også mutter bak, og det kan også være, men stort sett så det stjernetrekker, Mercedes det flatt spor. Ja, og skal du bytte skilt, så kan vi også tillegge at for de av dere som litt vågale, så finnes det mye fint i letrasett, og det går an å mekke i selv. Ja, jeg har jo lenge ønsket meg å få BN-skilt på han og Mag-henselen min. Ja. Men du har bare Y. Jeg har bare Y, vanlig Y. Ja. Men bilinteressen stor mange plasser i det ganske land, og vi er en gruppe gode arbeidskamerater ved Edvard Grieg-museet på Trollhaugen. Ja, se det du. Hittil har stedet vært preget av solidaritet på bilfronten. Uansett arbeidsstilling så hadde vi alle gode, velprøvde biler. Bilparken består av Opel Ascona 1,9 1978, to dørs i originalstand, Toyota Starlet 1,2 DX 1983, Volkswagen 1300 1969, og juvelen i samlingen, en firedørs Granada 1,7 1976 med oransje originallakk. Ja, nei, det er jo en, ja. Det jo, passer jo på Grieg-museet, det. Ja, men spørsmålet om Grieg hadde sånn. Han hadde vel en litt eldre variant, ja. Problemet vårt at sjefen har kjøpt en ny Rover 414 SI. Hva har vi gjort galt? Skal vi motstå kjøpepresse? Skal vi fortsatt erklære oss som tilhengere av de gamle velprøvde? Og finnes det eventuelt noe stylingutstyr til Roveren slik at den glir inn i miljøet? Hilsen Henning og Jon Grieg. Ja. Kjære Grieg-karer. Brødrene Grieg, ja. Brødrene Grieg. Her det jo da et solidarisk en sammendrag av kollegial oppmerksomhet og oppførsel, som jeg setter svært stor pris på. Du vel. Jeg må vel imidlertid arrestere umiddelbart her, og han som da har gått til anskaffelse av en Rover. Ja, det var det faktisk, 414. Ja, ja, nei, det er vel ikke, det er jo en engelsk bil, riktig nok med noe mer solide japanske deler i, men allikevel så det jo på langt nær noe Granada. Og det er liksom mye som er det. Egentlig. Jeg synes vel i og for seg at gutta bør vel ta opp dette her kanskje på et Dalmanna-møte, og ta opp dette her litt, og eventuelt, hvis den ikke er interessert i å bytte ut roveren sin, kanskje få den til å parkere et annet sted. Stenkast unna, ja. Ja, hvis gutta er litt svake sjeler og kanskje føler seg litt presset til å gå til innkjøp, og spesielt da Rover, da, er jo ikke akkurat. Det er vel dette en egentlig har tillitsmannsapparatet, ja, på jobben til. Ja, egentlig, og det er jo i utgangspunktet en speiderledebil, ja. Og en Rover-speiderledebil, for å si det sånn. Det er jo der det kom fra. Det er jo en lang historie, ja, egentlig, det der, og det er litt forbundt med litt rande homoaktiviteter. Fint, men da har vi noe fra, skal vi se, fra Stig Rugseth. Han skriver igjen, en mann i 30-årene som akkurat har kjøpt meg en italiensk bil. Å fy da. Ja, nærmere bestemt en Fiat Tempra 1992-modell. Ja. Tidligere hadde jeg en Ford Taunus 1,6 1976-modell, og den var jeg meget fornøyd med. Jeg har noen reservedeler fra den bilen liggende, sammen med en radiator fra min første bil, en Sunbeam 1500 GT 1971-modell. Kan disse delene komme til nytte på Fiaten? Og det er nå tid for å legge om til vinterdekk, og jeg lurer også på om jeg bør kjøpe garasjegjekk for å heise opp Fiaten, eller kan man stole på den italiensk produserte originaldekken som følger med? Den ser litt rusten og sliten ut. Men hilsen usikker bileier, altså Stig Rugseth. Ja, Stig Rugseth, her har du vel i og for seg kanskje ikke dette er programmet å ta opp i, for her, det du trenger her er vel kanskje litt mer psykologisk hjelp. Men jeg får vel kanskje begynne med det positive her, at en Fiat Tempra, er vel det positive med den, er vel det at du får en relativt ny bil her til en pris som ligger tett opp under vrakpanten. Og det å ta vare på biler bildeler fra tidligere modeller her, det tror jeg du gjør veldig klokt i, og der kan det vel i og for seg også koste på litt på lagersteder ditt, hvor du skal ta vare på disse tingene, for en sånn en bil som du har gått innkjøpet her, kan vel i og for seg bare, du reddes vel kanskje bare ut av situasjonen ved en flom eller et jordskjelv eller noe sånt kanskje, så du blir kvitten og naturskadefondet trer i kraft, for
Men altså en sånn en Tempra, der får du brukt for reservedeler, så lenge du har den, så ta vare på alt du kan få tak i. Ja. Og dette med husholdningsartikler. Ja, alt mulig av Mixmaster og alt. Og hvis du nevner her at du skal sette på pigdekk nå, og jeg vet ikke, hvis bilen holder så lenge at den tida kommer, så vil jeg nok oppsøke kanskje et dekkverste for å få løftet opp den på de riktige stedene. Akkurat. Ja, ikke drive og sur med det selv på de, for det veldig dårlig dette her. Arne? Jeg har fått en fax her fra Kjellberg Odden. Vi har en kollega som har mistet lappen, men han har Peugeot. En gammel en. Kanskje like greit. Ja. Hva skal vi gjøre med den? Skal vi knuse den, dumpe den, flate den ut, grave den ned, selge den og drikke opp pengene? Altså, vi har mange gode forslag, men vi trenger også noen gode råd. Hilsen sympatisører på Kjellbergodden. Ja, Kjellbergodden. Her jo en problemstilling som vi har vært borte i tidligere, og som jeg har kommet med gode... svar med svært gode resultater, som jeg har fått tilbakemelding på senere. Og her du da i eier av en Peugeot. Jeg må vel imidlertid arrestere umiddelbart, for det står jo ikke akkurat hva slags Peugeot dette her. Men uansett hvordan bilen og hvor lønnen så får du jo 6 lapper av staten for den. Som jeg har sagt tidligere, så ta med deg pyggen, og dra inn på noen skogsveier og ut på noen jorder, og ha med noen gode kamerater og godt brennvin, og ha det litt moro en fredagskveld, og hive den på mandag, og kjøp mer brennvin for de 6000 du får. Ja, for det vel den eneste moro du kan ha med en person. Ja, ja, bortimot. Vi kommer tilbake. Tusen kriget nyheter, spør du meg? Ja, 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 ja. Det tar ikke den tonen til oss. Thomas Andersen skriver, hepp, herlig show dere har, og så videre. Et spørsmål til Glenn her. Er det mulig... Glenn, det er vel Glenn Rodney? Ja, han er vel litt for familiær. Ja, for det er tydeligvis at han ikke har skrevet inn så mange ganger før. Nei. Men han skriver i hvert fall, er det mulig å montere sovesofa bak en Granada 76? Og finnes det... Ja, takk. Det vel spørsmålet. Vel... fribole gris her er vel den vel utstyrt med sofa ja, okay. Og jeg kan da referere til en bilelskertest som jeg akkurat fikk inn i telexen her nå Folken, det altså fra et blad som heter Aktuell Krim ja, som har drivet med det og som Arne abonnerer på og der står det altså forskjellige biler, biltyper, jeg skal ikke lese hele den testen, men her står altså Ford Consul dette reneste transportable dobbeltsenga forsettene kan felles ned slik at det står litt her og ulempen dog at det ikke lys i askebegere dersom du av den typen som gjerne vil ha en røyk etterpå, det det eneste okay. Men det veldig fort gjort å montere så ikke drive og tukle med naturen for å si det sånn. Nei. De setene som baki der, med mindre du veldig grov over setepartiet, takk. Eller hud du skal ha med deg bak der. Fint. For da får du heller kjøpe en liten buss. Ja, jeg forstår. Ja. Har du en kort en kort en her fra Morten og Rune, som lurer på om dette med gule pærer i hovedlysene. Vi har to Ford Transit-sjåfører som diskuterer dette. Rune synes det tøft, men jeg synes det litt homsete. Ja, det et, Arne, dette et relevant problem. Og det har da gudskjelov EU nå gjort noe med, for de gule homopærene som du refererer til her, og det står vel noe nederst der også om det, hva det står der? Ja, der står det. Hva det står for noe på PS der? Er det forresten tilfelle at Finn er gule lys? Det kommer faktisk av at, men vi kan ta det første, det verste først, holdt jeg på å si, og det at disse gule pærene da, som da har sitt opphav i Frankrike, hvorfor, det må jeg bare innrømme at det har jeg ikke kommet så langt i bøkene mine å finne ut, men jeg tror det kommer de store solsikkefarmene oppover i Provence, hvor de også drev som binæring og hadde og produserte lyspærer til franske bilindustrien. Som det blei en rett og slett farvestoff til pæresokkeren som ga gjenskinn i glasset etterpå. Men det, som sagt, så har ikke du fått undersøkt det. Nei, jeg kan ikke bekrefte det. Og det er en fransk sopervariant som takk. De tydeligvis typisk... I grunnen til at det finner gule lys, det at han har kjøpt noen litt billige pærer med 0,5 watt styrke, så det ser bare litt gule ut. Og så det at han røyker mye i garasjen, så det gul hinne på hovedløkene. Det det eneste. Anne Gro skriver, jeg disponerer for tiden en Peugeot 405, og fryktelig plaget med eftertenning, altså på bilen. Hva kan du gjøre med det? På bilen, ja. Ja, hva kan du gjøre med det? Ja, det ferdig. Bytt bensin, høyere eller lavere oktan, spør hun da. Ja, dette her veldig problemfylt, Anne Gro, og jeg tenkte først at det var tenninga som var på deg, men da hadde jeg tenkt å foreslå noen kaninpiller. Ja, takk. Men...
men dette her med stereoanlegget som du her nevner, at du trenger og ja, det gå, gjør det, skift stereoanlegg og gå opp en oktav. Jeg synes ikke det så oktav. Her er noe som du sikkert ikke har greie på, men folk spør jo deg likevel. Ja. Jeg har hørt at man kan bli tatt for promillekjøring hvis man kjører en sånn der gressklipper man kan sitte på. Ja. Mitt spørsmål da, hva med radiobil på Tivoli? Veitrafikkloven paragraf 311 punkt 17 sier det at du kan gjøre hva du vil på privat område, og den gressklipper du sitter på, med mindre du i park- og idrettsvesen og skal kleppe Ekebergsletta før Norway Cup, så kan du bli knipig der. Her skal det imidlertid legges til at en del i denne etaten har tatt seg en tår for tørsten og kjørt gressklipper. Og så er det da, men det han gjør inne i hagen sin med gressklipperen, der kan han kjøre relativt tilslaska, og det har jeg jo sett eksempler på selv. Ja. Dette her med radiobil er vel kanskje litt mer problematisk, da det er så mye andre folk også til stede på Tivoli. Jeg vil anbefale å kanskje kjøpe seg Tivoli. Ok. Vi får vel runde av med dette her med husdyr eller kjæledyr i bilglenrådene. Dette kan jo avsendkomme en del problemer. Ja, det var jo en problemstilling vi tok opp i forrige program, ja. Og det har jo ikke latt vente på seg reaksjonen etter det. Jono og Kenneth har kjørt et par lam bak i vogna, eller kamerater dere gjorde dette her, og lammene måtte da tømme seg, og spørsmålet har du noen gode erfaringer med ting man kan gjøre for å rette opp på dette? Ja, altså nå, rett etter forrige program, så gikk jo kassaapparatet på Birger da, for Birger hiver seg jo på alt som av interesse for oss mange, det han eventuelt kan tjene penger på, og det han da vurderte nå var også ta oss og tømme da husdyra før han hadde dem eventuelt i bilen. Tømme husdyra? Ja, han lavde da han tok en turbo fra en gammel Saab som han hadde stående, og snudde den, satt på en støvsugerslange og et 220 volts Honda-aggregat som han kjørte på dette her, og faktisk kjørte en slange da opp i ræva, ja, på dyra, og fikk tømt ut alt møkk og alt som var da. Altså en turbostøvsuger? Turbostøvsuger, altså stor en gubbe bak da, som fikk hele trynet fullt med katt.